Radioresepsjonen, det er Torheim. Tore, mange dagene, det er din egen hoffleverandør av merchandising og reklamestasj som ringer deg en solfylt morgen i det herrens år 2009. Hei, Peter Childcock, lenge siden du har ringt nå. Går det bra med deg og bedriften? Ja, det kan du tro, Tore, mange. Jeg selger radioresepsjonens t-skjorta over en lav tøffel her nå, og som livet smiler for konsernet mitt. Ja, den t-skjortedealen du har gjort med oss er ganske lukrativ, kan jeg tenke meg. Hvor mange t-skjorter har du solgt nå, Peter? Dans på både rosa og rhododendron, den t-skjorteavtalen, Tore Mann. Over 1000 t-skjorter har forlatt vår lille fabrikk. Jeg visste det, Tore Mann. Jeg visste at du satt på en gullgruve med det radioprogrammet dette. Ja, så kult å høre. Det har reddet min lille bedrift fra undergangen i disse finanskrisetider, Tore Mann. Regjeringen har ikke akkurat en egen redningspakke for min bransje. Oh no! Merch- og reklameartikkelbransjen må stå på egne vaklende føtter, kan jeg fortelle deg. Ja. Vi har startet opp radioresepsjons t-skjortefond, Tore Mann. Det er 1% av overskuddet fra t-skjortene dere går uavkortet til kostholdsopplæring av barn med spiseforstyrrelser, så at de ikke skal bli lubne som deg, og spesielt en feite bror din, Tore Mann. Ja, så bra da, men det snakkes vi da, Peter. Kort om Childcock Merchandising. Childcock Merchandising ble startet opp av meg, Peter Amadie Childcock, for 10 år siden i år, nemlig 1999. Bedriften styres av meg, og med meg på suksesshistorien har jeg med meg sudaneren Louis Samson fra de golde afrikanske sepper. Bedriften leverer en rekke reklameartikler og annet reklamestasj til en rekke mer eller mindre fornøyde kunder, som til eksempel den lille nøttefabrikken, Toyota Hønefoss, nasefjert, duftlys med prompelukt, Kikkoman soyasaus med hubabubba-smak, latexkameraten i Ålesund, Romfolkets rødvinsproduksjon, Lockheed Martin, Svalbard Sel og Delfins slakteri, Anusfix lukkemuskelprotese AF, hundeskittprodusenten Rech, vulvaspesialisten, ekspertise innen fettsuging av fittemage, spisekuk fra det erotiske lakrismakeriet, æsjekår i suppa mi, frisør og supperrestaurant, Nettgam, Josef Ritzel Ringperm, ringpermet til enhver anledning, Hello Kitties, Gerli Valla Edition, reketrolleren Rekeskuta, majonesfabrikanten In The Mouth, Spikestadstasjon, lesbetreff.no, møteplass for 6 lesbekvinner, Rockefeller Music Hall Oslo, Radkatonne Fanklubbpolen, og ja, du vet, den forpurte glemte idolartisten Christian Stensen! Nei, du gir deg ikke du, Peter. Jeg tror vi er fornøyde med de t-skjortene. Hva med en liten nakkhenger, Toremann? Eller hva med små plastikfigurer av dere tre i RRK? Eller hva med en artikalott med RR-pregende kalottskinneka? Eller egen kaffelikør på småflasker med RR på? Eller longsleeves, shortsleeves, sleeveless, tubetopp, bikinis, tanga, sokka, rocka, sakka, taska, Toremann? Takk, men nei takk, Peter. Vi er ferdige med Hvorfor er du så avvisende? Vi er jo på en flow. Vi kan tjene masse penger, du. Kom igjen! Jeg beklager, Peter. Vi dropper det. Jeg skal drape deg og din næreste omgangskrets for ikke vise business theft, Tormann. Peter! Det er ikke av streken. Jeg ser den selv. Ja. Jeg får legge på nå, Tormann. Ja, legg på du. Jeg legger på først, du. Jeg legger på du først. Legg på du først, Tormann. Ok, ha det bra. Ha det.